oss utover, sånn at vi dekker hele skredet. Det er ski og en stav der oppe. Så hvis du setter i gang ei søkekjede nede, så kan du gå oppover, vurdere, rope det folk etter hvert som du finner fornuftig i forhold til retning. Det er viktig at hold hunger oppe her, folk. Hva er det? Ser ut som det går bra hittil.